Bus. Men jeg tenkte at jeg kan åpne kalenderen først. Nummer 20. 20. Åh, hvilken faen. Det er 4 dager til julaften. Åh, hjelp. Jeg vil ikke snakke om det. Altså, hva er vitsen med den? Jesus. Da har jeg fått vaska hele leiligheten, til og med gulvet. Det var digg. Så har man fått gjort det før man skal hjem. Jeg forstår meg ikke litt på den der jævla panelommen jeg har i stua her. Fordi at jeg skrur den ned, og den blir ikke kaldere. Den blir bare varmere, og det er liksom... Det blir skikkelig, skikkelig varmt her, og det blir høye strømregninger. Jeg begynner å mistenke at de bare har, altså, tuklet med den der for at jeg skal bruke mye strøm. Så nå bare koker jeg meg litt vann for å lage litt pasta. Og så varmer jeg opp lussekattene mine. Og så skal jeg redigere på Vlogmas og bare sånn begynne å pakke inn julegaver, gjøre meg klar, altså begynne å planlegge liksom hva jeg skal ha meg hjem til Re. Jeg skal jo dra på onsdag. Jeg har nettopp dusjet og altså, fønet håret mitt. Det er derfor det står litt sånn til alle kanter her. I går så filmet jeg ikke så mye. Fordi det jeg gjorde i går, altså, det var en sånn skikkelig sånn drive-kveld egentlig. Det som skjedde i går var det at jeg lagde middag, jeg lagde wok. Jeg pakket inn julegaver sånn som dere så. Og så begynte jeg å pakke i hva jeg skulle ha meg hjem til Re. Og så, ja, hva annet jeg har gjort, jeg vet ikke, jeg har ikke gjort sånn, jeg gjorde ikke sånn veldig mye, men så lagde jeg en Instagram-video i går, som bare var sånn, vet du hva, det er snart nyttår, jeg har lyst til å lage noe inspirerende, og jeg bare ble veldig sånn inspirert av meg selv. Eller jeg vet ikke hva jeg ble inspirert av, for å være ærlig, men så da bare laget jeg en liten sånn, altså jeg spilte inn lydklipp med den høyttaleren min, med mikrofonen min, den Blue Yeti, fordi jeg skrev i dagboka, og så tenkte jeg sånn, så begynte jeg plutselig bare å få inspirasjon til å lage masse greier, så da gjorde jeg bare det. Så den kommer ut på Instagram i dag, når jeg filmer det her. Den ble egentlig veldig bra, synes jeg. Så jeg tror jeg skal fortsette å lage litt sånne innimellom, bare sånn, bare tenke litt mer kreativt. Ny luke i kalenderen. Men altså, du ser hva det her er. Jeg bare, jeg pakker den ikke opp, for jeg tenkte å gi den i julegave til noen. Jeg skal vel bare spare det, så jeg får gitt det bort i gaver, fordi hvis den her skal opp i stumpen, så skjer ikke det. Bare ferdig snakket. Jeg er ikke en rumpejente, jeg er en vanlig jente. Så det som skjer i dag er egentlig bare det at jeg skal fortsette å pakke. I morgen så må jeg dra fra Oslo sånn 10-tida, fordi jeg skal møte farmor og Milda, tror jeg. På farmannsrede klokka sånn 12-1-tida. Så da må jeg jo få kjørt herfra sånn 10-tida, tenker jeg. Fordi jeg skal jo ha med katta mi, slippe av den der hvor vi skal bo, legge fra oss ting. Og så skal jeg da dra på julegaveshopping. Så ja, og så skal vi spise middag da hjemme i Re med farmor og farfar. Da skal jeg pakke ferdig alt jeg skal ha med meg i dag nesten. Stund siden sist. Jeg var på trening i stad, som dere så, med Hanna, kjæresten og Lone, holdt jeg på å si, og Nora. Så spiste vi lunsj på falafel. Heter det falafel and juice? Ja, det er det det heter, ja. Og så etter det, når jeg kom hjem, så har jeg bare spist litt middag. Jeg har bare pakket, rettet håret mitt for å se hvordan det ble. Og jeg er klar for å dra hjem i morgen. Jeg har pakket ganske mye, fordi
Ja, hvorfor det egentlig? Fordi at jeg skal være der en stund, eller hvorfor jeg skal være der et par dager, og så tenker jeg sånn, nå som liksom korona er, så kanskje ting blir litt spontant hvis det blir lov til noe ekstra, så jeg har tatt med meg litt flere outfits, tilfelle det blir noe sprell med jentene, jeg vet ikke, jeg har liksom ikke planlagt noen ting i romhjula egentlig. Så her ligger gaver og trenings, altså vektløftingsskoene mine, belte og kompresjonssokkene mine, eller knegreier i hvert fall. Og så på rommet så har jeg pakket alt, altså sånn, det jeg skal ha med meg. Jeg klarer ikke å prate, jeg er så sliten i dag, jeg. Da har jeg pakket, i hvert fall sånn, ja, men herregud. Jeg har pakket det andre jeg skal ha med meg. Denne vloggmessen blir nok i, med 3 dager. Jeg får redigert det her i morgen. Fordi, ja, det har liksom ikke skjedd en dritt de siste 2 dagene, bortsett fra at jeg har vært her og pakket en gaver, og så, i dag, altså jeg har vært veldig dårlig til å filme, og det har ikke skjedd sånn sjukt mye heller. Ja, i hvert fall leiligheten er vasket og klart å bli forlatt, og baggen er pakket. Baggen er pakket. Så jeg har egentlig noen ting å gjøre i kveld. Jeg har pakket det aller meste. Jeg skal kjøre rundt 10:00 i morgen. Så jeg tenker at 9:30 så må jeg dra og hente bilen min rundt det, og så få liksom stablet inn alle tingene mine, katta mi. Ja, så skal vi hente Linus, og så skal jeg kjøre han hjem. Først så skal vi slippe av katta hos mamma og pappa. I re så skal jeg kjøre han hjem til Larvik, og så skal jeg til Tønsberg for å shoppe litt julegave med farmor og Milda. Så det er i hvert fall planen for i morgen. Og så skal vi spise middag hjemme i re med farmor og farfar. Så det blir en veldig koselig dag i morgen. Vi skal bare shoppe litt ekstra julegave. Milda og jeg skal i hvert fall kjøpe en pysj til hverandre, hvis de har flere igjen. Jeg føler alle pysjer er solgt nå, fordi det er julaften på fredag. Uff, men jeg gleder meg til å komme hjem, jeg gleder meg til å ta skikkelig ferie, og altså sånn, man er ikke klar for hvor mye man trenger ferie før man faktisk har ferien. Så jeg gleder meg sykt, og da skjønner dere jo selvfølgelig at det kommer ikke noen ny video før jeg er tilbake på jobb igjen, da i... Jeg har ferie til 5. januar, da kommer det video etter 5. januar i hvert fall, ja. Og så er jeg bursdag 7. januar, så jeg vet ikke helt hva som skjer første uka i januar enda. Men jeg tenker vi bare snakkes i morgen, for nå er det ingenting som skjer annet enn at jeg venter på å dra hjem i morgen. Så hva jeg har fått? Morgenlevering, morgenlevering. Da får du sagt at noen ikke hadde tatt den. Den er fra Maren Josefine og hele gjengen i Splay. Om jeg får lov til å si det selv, så passet det rimelig bra, fordi jeg har spist om maten min. Det er eplemos, holdt jeg på å si. Nam. Sjokoladehjerter, eller nougathjerter. Se på dem. Da er det på tide at du står opp, din kaksaker motherfucker. Dette er ikke noe lek. Så koselig, tusen takk, Splay. Åh, fy faen. Nå er vi i bilen, vet du. Men tror dere faen ikke at bilen min var tom for strøm? Liksom? Altså, det er helt utrolig. Jeg har jo hybrid, Toyota hybridbil. Og så var den tom for strøm. Så jeg hentet den oppi der hvor jeg parkerer, og så kjørte jeg ned til meg. Så satte jeg den, skrudde jeg bilen, bare hadde på blinke, sånn varselblinklys. Og så altså fy faen, når jeg skulle dra da, så var det en tom for strøm, så da måtte jeg huke tak i noen arbeidskaller. Den kjørte sånn varebil på et eller annet firma. Og så satt jeg jo der da, og så hjalp det meg med startkabler. Så det var hvertfall bra, da fikk jeg hvertfall hjelp. Men altså, det er så typisk, og nå begynner jeg å tenke at, det er fordi at jeg skippet en eller annen lyd på TikTok, vet du. Her kommer den. Snuske! Har du blitt koblet til bilen min da? Har jeg? Ja. Hei. Hei. Nei, jeg lurte på, vil du ha? Hæ? Vil du ha? Muffins. Er det muffins? Cupcakes. Så sykt digg. Ok. Nå har ikke jeg filmet noen ting, men jeg har vært i byen med farmor. Så vi har fått gjort unna litt julegaveshopping til meg fra farmor. Fordi det er mye lettere sånn, altså da får jeg det vi har, holdt jeg på å si, eller det jeg trenger. Så ikke det blir noe unødvendig, selv om alt er unødvendig. Kjøpte Milda og jeg gavet av hverandre, som ble en pysj, som er helt lik. Ja, vi fikk i hvert fall gjort unna litt julegaver, så nå er vi hjemme. Klokka er snart 5. Snusken er skikkelig fornærmet på meg, så... Hei? Ja? Er du så fornærmet? Så fornærmet på meg? For at vi dro igjen? Det lukter godt. Se på han, han er skikkelig sur. Nei, men... Hvor er du sånn? Barndomshjemmet til snusken. Ikke fornøyd katt.
Og så slo du meg den nipperen jeg nettopp har pierced. Supert. Hit it where it hurts. Han er ikke fornøyd. Han hater å være her. Og så jeg bare merket det på han med en gang vi kom hit. Han var sånn, fy faen, er det mulig? Skal jeg hjem hit igjen? Men her får vi være. Oi, vi skal hjem til Oslo. Vi skal ikke flytte hit, jeg vet jo. Du slutter å tulle sånn når du er så 14. Og gjett hvem som glemte kalenderen sin hjemme i Oslo. En ting jeg har lagt merke til med den nye Tan Rebel er at den forsvinner veldig fort fra ansiktet. I kveld så skal jeg skrubbe huden og sånt. Og også fått litt kviser. Eller urenheter, jeg tror. Jeg vet ikke hva det kommer av. Men jeg tenkte å skrubbe huden i kveld, og så ta på Tan Rebel. Fordi det er jo lille julaften i dag. Så ja, jeg tror den vloggen her bare blir av alt, ja. Siste uka. Så jeg tenkte vi kan jo gå opp og så se hvordan det går med snusken. For han er jo en utaknemmelig fis. Han ligger oppe og sutrer. Altså, fy faen for en katt, altså. Han oppfører seg så barnslig. Snusken. Det er kjøttmatet der nede hvis du vil ha. Ja, her skjønner jeg at det blir ufokusert, for her spøker det. Hallo? Hvis det er noen her, fokuser på snusken. Nei, vel? Det er gamle møbler og her jeg sover. Og du spøker her, så Victoria Skau, kan du komme og rense, holdt jeg på å si. Kan du komme og få med deg Rob med en REM-pod og Lily som kan snakke. Fordi på det rommet her, så spøker det. Hæ, skal du være sur på meg hele tiden mens vi er hjemme? Ja, skal du være sur? Hvis du kommer ned, så kan du få kjøttmat, det vet du. Jeg må pakke noen gaver i dag også. Så planen for i dag, det er egentlig bare at jeg skal brevet av. På pole, så jeg burde egentlig dra snart, men mamma skulle også på butikken, så jeg vet ikke om jeg kanskje bare drar sammen med hun. Og så vet jeg ikke om jeg skal kjøre en tur til Larvik og levere gaven til Linus. Da hadde det vært hyggelig om han fikk den til julaften. Og jeg sminket meg litt, fordi vi skal brev til Alice Chaplin. Og så etter det så skal vi til farmor for, nei, bestemor for å spise grøt. Hvem fast for jo, madame fast for? Reggen! Hva sier var? Ikke kjøre ut, altså. Jeg har ikke råd til å dø. Yes, da sitter vi her året igjen. Nå er det kvelden før kvelden. Med Mikkel Niva. Og så kødde vi ikke med mamma på lille julaften, da... Fy faen. Da blir det bolledeig. Bolledeig? Det blir ikke noen boller, skal jeg si det. Så jeg har lært at man skal gjøre noe. Oi, her er det noe kattord. Ja, tar jeg den der håret til genseren, da. Håret til kan det være selv? Ja, se på den genseren, da. Ja, det er jo hår, det er jo kattord overalt, han da. Det er ikke kattord. Jeg vil ikke ha marsje på han i kattord i marsje på han. Så mamma, det er alt for svære. Men du pleier ikke å lage noe annet, da. Bare rundinger. Har du fått den tiktikken? Nei, jeg må si. Da setter jeg meg og sier meg med pøntet tre, da. Han har lyst til å ende på rommet. Jeg vet det. Skal du ikke gjøre noe, du, eller? Om blikk kunne drepe. Du kan ikke kødde meg på lille julaften. Hva er det du har gjort til jul da? Nå kommer jeg. Jeg har ikke gjort en dritt, ja. Det er derfor jeg har kvinnfolk. Nei, da. Well, you gotta get me a little bit of the end of the year.
Det føles så absolutt ikke ut som en julaften. Så er planen i dag. Jeg skal få med oss Ivar og få shoppe litt gave til kjæresten hans, eller hva det er for noe. Har lyst til å dra i kirken. Så har jeg egentlig bare julaften her og spise mat og kose seg og... krølla håret og sminka meg. Nothing special. Vi får se hva dagen og kvelden bringer, men nå så synes jeg det ble helt ok. De curtain bangsene mine er litt tullete. De blir alltid litt tullete. Og så skal jeg enten ha på svart eller den blå kjolen her. Usikker. Sølvpojkene på TV-en. Farsan som er irriterat ut av den her verden. Og Mullet Daddy. Skjønner dere at noen julaften er over, kan man si. Jeg skal bare takke for meg, og dette blir årets siste video. Så da vil jeg bare si at vi ses i 2022, og så må dere alle nyte ferie, eller hva enn dere har, eller jobb, eller være med venner, eller hva enn dere skal. Og så ses vi i januar. God jul, runkopul. This is a man. Without you.